det er mulighet til å gå på endelig. Men dere ser det blir betydelig mer komplisert. Og formelen er nesten umulig å tolke. Men som sagt, dette er jo bare en sak for å vise dere. Det jeg kommer til å forvente litt av dere, det er at dere har, ikke nødvendigvis den, men at dere har den innom hus. Innom hus betyr det at dere kan også utlede den P1 der til å bli uttrykk 2KE. Og hvis jeg gir dere P, D, E og G, ja, så har dere bare, nå har dere en ligning med en ukjent, og da har dere løsningen. Så det er bare å løse ligningen. Som jeg har gjort her. Eksempelet er såpass enkelt at hvis dere får en sånn oppgave til eksamen, så må dere bare prise dere lykkelige, fordi den løser dere i løpet av få minutter. Men det viktige er at dere ser også at den har en mening her. Og at risikoen, hvor kommer den fra? Hvordan den blir justert? Ja, da må dere merke med at alle selskaper blir priset. Og det blir priset hensyn tatt til risikoen. Husker dere den formen jeg hadde for KAPM? På PE. Sjekk det. Forventningen til neste års pris var? Hva var det? Ja, dere så det også. Kan jeg også ta ut K i det? Husk på at K da står ut med 1 pluss, og så står KAPM. Akkurat samme som det her. Risikojustert pris. Så prisen blir risikojustert. Og det er derfor vi ofte har et marked. For da kan vi faktisk prise selskapene hensyn tatt til risiko. Og de dividendemodellene gir oss det automatisk. Ok. Så jeg har sagt litt om forskjellen mellom disse to. Må ikke merke dere at det kanskje ikke nødvendigvis gir det samme svar. Vi må se forskjellen på det. Men det hadde vært ønskelig å få det til slik. Da. Selv om det ikke nødvendigvis har samme egenskaper i seg. Det jeg vil vise til dere nå da først, det er en kort eksempel med KVM og dividendemodeller. Og det sammenhenger, og vi kaller det hvilket som helst selskap, skipsbyggingsselskap her. Og vi antar da at du har en aktiv og passiv side, forenklet, selvfølgelig. Total aktiv på begge sider er 65 med en anleggsmidler, aksjekapital og fonds. Legg merke til, her er 100% i ekofinansiert selskap. Her er ikke gjeld i balansen. Det var en av forutsetningene. Kursen er 130, inklusiv div. Så da må dere trekke ut dividenden. Og inntekt til skatt, 10 millioner. Aksjemarkedet forventer nettodividende på 6 av de 10. Nå vet dere ikke engang hva som blir holdt tilbake igjen. Og hva som utbetales. Og da kan dere også ta utgangspunkt i hvor mange aksjer de har. 12. Fordi de har hvor mange aksjer? 500 000. Per aksje, 6 millioner. 12 kroner per aksje blir utbetalt som dividende. Og så får vi oppgitt dividende per aksje de 4 siste, 5 siste årene. Går fra 8 til 12. Og nå var en avkastning på statsobligasjoner er oppgitt til 10%. Det blir alltid ansatt som en risikofri rente, RF. Nå er vi inne i kappen. Husk på det, trenger ikke vi i dividendemodellen. Så har vi også med oss at risikopremien, og da må dere igjen merke hva risikopremien er. Jo, det er differensen mellom markedet og risikofri rente. 8%. Så hvis dere har risikofri rente nå på 10, så vil ERM, forventningen til markedet, være 18. Det er bare å legge 8 til 10, så vil dere finne ERM, forventningen til ERM. Og betaen er oppgitt til 0,9, altså han svinger litt mindre enn markedet for øvrig. Markedet svinger. Hvis du svinger lik markedet, så er du 1. Svinger du mer, så er du over 1. Under, så er det mindre enn 1. Her er dette tilfellet 0,9. Bruker vi KVM,
kan vi också sätta upp den. 17,2%, den är enkel att sätta upp nu. När vi har alla dessa värden. Där du kan få en komplexitet i detta, det är att istället för att uppge betan så uppger vi hela kovariansen. Så må dere finne betaen selv. Men det klarer dere. Sånn. Kanskje jeg bare gir dere korrelasjon. Hva må dere ha i tillegg da? Vi må standardvikene også. For da finner dere den. Og det har vi sagt at den definisjonen av betaen, den må være det. Hvorfor vil jeg at dere skal huske den? Jo, fordi at dere skal vite det at det ingenting med standardvik å gjøre. Det kovariansen som teller alt. Derfor så må dere huske definisjonen av beta. Ellers er det ikke det vits å ha den der engang. Går vi videre. Vi styrer dere vekst. 1 til oppe i 6 år. 5,9. Vi bruker disse tallene som vi hadde oppgitt i sted. Og så bruker vi mer enn gården. Inntekt minus dividend over inntekt, det B. Her da 1 million. 10 million. 10 million, ja. Minus 6. Over 10 million. Det B, den faktoren. Det der holdes tilbake igjen. Eller det som det holdes tilbake, altså. 6 betales ut. 4 beholdes igjen. Så det B. Og inntekten, den avkastningen, gir oss altså 10 millioner over, er det, ja, over 65, som er den totalkapital. Så avkastningen er på 15,4%. Så da har vi R ganger B, så det er veksten gitt. Og vi har da 0,062%. Deretter så har vi D0, 12. Husk forutsetningene står der. Pris på en på etter at vi tar rekt ut dividenden på 12, er 118. Så setter vi G, 1 eller 2, det er opp til dere. Men jeg bruker her da en plass, cirka 6%. Hvis dere ser så er det en 5,9 på den ene, og den andre så er det en 6,2. Så jeg setter den på 6. Da kan vi regne direkte ut KE her. Det burde stått en liten KE der, ikke stor KE. Og da er det D01 pluss den veksten, R ganger B i stedet for G altså. Så det står 12 ganger 1 pluss 0,06 over X-dividend price, 118. Det gir meg 16,8%. Og det ser dere da sammen med KPM, så har vi omtrent 17% nivå. Så jeg har satt det midt imellom. Men merk dere, dere må ha en viss tillit til modellene begge to. Og jeg har nok mest tillit til KPM. La oss si det slik. Sånn at, men jeg har gjort det for å være grei. Jeg setter midt mellom. Sånn. Disse to modellene kan dere risikere bli spurt etter. Både inntektsmodellen på dividende og KPM. Den må dere lære å prise selskapen etter for å finne K. Og K skal da brukes til å finne nåverdi av et prosjekt. Se oppgavesett. 3. Se oppgavesett. 4. Nå har dere oppgavene innom buss. Så hvis dere takler det, så har du det. Da er vi ferdig med egenkapitalen. Nå har vi priset egenkapitalen. Vi gjenstår å prise fremmedkapital. Gjeld altså. Må dere merke dere at vi bruker også begrepet bonds. Slik at fotskrift på B, på norsk blir det G. Så dere vil helst ikke oppleve begge deler. Hva dere liker, det er for dere dere tar stilling til selv. Men det skal ikke være noen konflikt med noen andre. Så G og B er det samme. Så gjeld på norsk, bonds, obligasjoner på engelsk. Men det er akkurat det samme, altså gjeld. Så bonds er ofte knyttet til obligasjoner. Men obligasjoner er også en form for gjeld, ikke sant?
vil bli priset i et marked. Hvis du tar opp et lån i en bank, så slipper du å ha det markedet hengende over deg. Men det blir en pris der også, tilsvarende, som dere får i et obligasjonsmarked. Så, hva er det FKR? Ja, her avviker to ting spesielt. Det er kreditorene som dere får. Og renta. Og husk på at her har det ingenting med utbytte å gjøre. Utbytte kan du utbetale når du vil. Rente må du betale. Uansett. Mange merker dere at det er med for en viss risiko for selskapet. For selv om det går jækla dårlig også, veldig dårlig for et selskap, beklager uttrykket, går veldig dårlig, så må du betale rentene. Og hvis ikke du har kontantstrøm til å betale rentene, så må du ikke låne for å betale renter. Det er som å se et kommunalt foretak nå. Disse her som er Rødbeck-lista kommunene. De låner for å betale renter. Sånn. Det kaller vi en fallitterklæring for disse her rådmennene rundt omkring. Hvor har de gått på skole her? Men vi må ikke si det høyt, ikke sant? For de har jo skiftet mannskap, og så videre. Men det må jo være en fallitterklæring for hver kommune å havne på Rødbeck-lista, ikke sant? Og det er ikke få heller. Og mange av dem. Hva i all verden har de vært den? Har de sovet i timen, eller? Hvorfor har de gjort det? Spørsmålet er om de har vært for snille i den prosessen som har vært. Da. Så dere kan få lov til å tenke litt derpå. Men kommunalt foretak er helt tilsvarende et annet selskap. Men de har kanskje en litt annen form for å skape seg kapital. Vi forholder oss til aksjeselskapet. Ferdig med det. Så, vi ser bare slik at, ta med også det siste elementet, ved konkurs, så vil sikkert gjeldshaverne få noe igjen. I hvert fall litt. Hvor mye de får igjen, det vet ikke vi. Men stort sett så er da egenkapitalen tapt. Og da skjønner dere hvorfor egenkapitalen får en høy avkastning i enkelte investeringsprosjekter. Fordi hvis det går dårlig, så er pengene vekk. Du har tapt. Så det må dere se forskjellen på. Så må dere tillate at det får høy avkastning i enkelte perioder. Prinsippet. Fremtidig kontantstrøm neddiskonteres med markedsrenten. Eller, som det står her, fremtidig kontantstrøm neddiskontert til nåverdi bestemmer markedsverdien. Og da må du huske på at vi bruker markedsrente. Så her har vi da oppsettet et uendelig langt og avdragsfritt obligasjonslån. Legges ut en rente på 5%, altså kupongrente, mens markedets avkastningskrav med samme risikonivå er 8%. Først må dere merke dere, hva får du utbetalt? Ja, du får lånet. Du får de pengene, 100. Men så må du betale kupongen. 5% hvert år. Pluss at du må betale tilbake igjen. Men her slipper du å betale tilbake igjen. For det er uendelig lengde på det. Så dette betyr at du betaler minus 5 i evig tid. Her er vist frem til 5. Så hva gir denne fremtidige kontantstrømmen? Jo, det er 5. Og frem til det, med kupongen 0,05, så får du 100. Netto lik 0. Men hvis du bruker markedsrente, 8%, det blir en helt annen verdi. Så hva skal inn i regnskapet? Ikke 100, 62. Og det må revisoren begynne å ta inn over seg. Det skal inn i markedsverdier. Det skal ikke være slike bokførte verdier. Det skal være markedsverdier i hele regnskapet. I dette tilfellet da, så har vi fått en evig vane, altså perpetuity, altså en evighet.
Og dermed så har vi også kunnet prise dette. Og hva det vi har gjort? Jo, vi har brukt markedsrenten for å prise tilbake igjen lånet. Så selv om du har fått 100 nå, så slipper du å betale tilbake igjen bare 62,5. Markedsverdi. Og det skyldes at du har fått et sånt lån fra et obligasjonslån som bare betaler minus 5 i evig tid fremover. Hvis du skulle da fått en verdi over 100, så må kupongen være høyere enn markedsrenten. Det er fullt mulig. Så hvis kupongen har vært 10, så har det stått minus 10 da. Og du kan ta minus 10 og dele på 0,08. Da ser du at prisen vil bli over 100. Pass på balansen din. Her i dette tilfellet, hvis du da setter markedsrenten ned til 4, i stedet for 8, da ser du at den er lavere enn kupongen. Nå stiger den over 100 igjen. Ser du invers forhold mellom obligasjonsverdi og renta? Så når rentene faller, så stiger obligasjonen. Og når rentene stiger, så faller obligasjonene. Invers verdi. La oss ta med oss også et eksempel for fremmedkapital i tillegg. Utstedet obligasjonslån 5% rente, 8% risikonivå, altså tilsvarende markedsrente med risiko. Og da legger dere merke til at du får minus 1000, 290, 290, 290. Det er prosjektets kontantstrøm som dere står over for. Selskap foreslår å bruke det, delvis det obligasjonslånet som dere allerede får an, til å finansiere prosjektet. Anvender så rente på obligasjonslånet for beregningen over i. Man får positiv over i på 28,34. Hvilken rente har jeg brukt nå? Jeg har brukt kupongen. Nå skal vi se hva som skjer. Hva bruker 8% markedsrente? Det er klart, nå var det en negativ. Ser du hva som skjer når du får billig lån? Jeg bare sier til dere først, dette går galt. Dere må aldri bruke gjeldsrenten til å finansiere prosjektet med. Det er bedre i dette tilfellet å ta det du har lånt og plassere i banken. Du får jo 8% rente. Nåverdi i sin rente er negativ nåverdi. Nå må dere tenke selv. Tenke selv heter det. Ikke sant? Må du være smart. Hvorfor går dette galt? Jeg plasserer pengene i banken heller til 8% rente. Markedsrenten er 8%. Du har tapt penger ved å gå for prosjektet, uansett. Så, bruk aldri kupongrenta, gjeldsrente, det du får låne til. Du må bruke markedsrentene som instrument. Altså, konsumet faller ved å gå for prosjektet. Det var det vi var ute etter. Nå var det en negativ. Formuesreduksjon. Generelt, avdragsfrie obligasjonslån. Setter vi opp dette. Det er en helt sånn klassisk som jeg har satt opp så langt. Du bruker prisen på gjelda. Er det jo det tilsvarende som I over KG, altså renten, over den markedsrenten på gjelda, KG. Og jeg kan også finne KG som renten, kupongen, over PG. Så prisen er det som er vesentlig her. Og hvis jeg har et obligasjonslån, så får jeg priset dette. Men hvis jeg har et banklån, så får jeg aldri priset det. Og dere må aldri bruke renten som dere får fra bankene til å ta og neddiskontere et lån med. Dere skal bruke markedsrenten til å gjøre det. Som jeg sa, det kan gå galt. Så obligasjonslån er spesielt viktig at dere ikke bruker kupongrentene.
Det med et avdragsfri obligasjonslån. Her har vi et lite lån i tillegg, 7,5% rente. Hver enhet gjeld, det vil si her, og normalt sett 100. Det noen kan komme ut med 1000, men stort sett så er det 100. Maksverdi på 93,75. Ja, men da kan jeg finne KG. Det er bare å sette rett inn i formen. Og det er da den kapitalkostnaden som du har for gjelden. Og den skal inn til vurdering når du skal finansiere og du skal vurdere nåverdier. Og markedsavkastningsrat i samme risning var 8%. Stemmer. Så har vi avdragslån. Hva er det? Jo, internrenn. Ingenting annet. Det har vi lært så mange ganger i dag. Ikke i dag, hele kurset. Så bare pass på at når du har et restlån, så husk på at du får en SN til slutt. For du må betale tilbake lånet. Det kan være det med at du kan få, det kreves også at du betaler avdrag underveis. Da må du huske på disse avdragene som vi har sett inn. Det kommer inn som en del av i det også. Det er kontantstrømmen som er viktig. Pass på å plassere det riktig i perioder, både renter og avdrag. Så når renten og avdrag er riktig plassert, så bare beregner dere internrent for hele kontantstrømmen. Det er KG. Her har vi en situasjon der samme selskap, 10 millioner, 5% rente for 20 år siden i obligasjonsmarkedet. Nå var det markedsverdi 101, pari verdi 100, som da inneholder renta. Da tar jeg 101 ganger 100, minus 100 ganger 5, 96 kroner, x renta, x interest. Bare trekker ut renten. Så vi er identisk obligasjonslån nå. Hva får vi da? Jo, da får vi de 96 som er allerede beregnet ut, så man betaler 5, minus 5, også minus 5 siste år, og så må man betale tilbake 100. Og da kan jeg rett og slett finne også KG i denne perioden her. Da bruker jeg igjen for å finne, rett og slett, bruke to renter, som jeg har gjort her, lineær interpolasjon. Finner då att tillnämnat KG är lik 6,1%. En korrekt är 6 och något lite mindre. 6 tillnämnat KG. Ja, 6,1% hvis du beregnar slik som jag gjort här på slutten. Han ligger en plats mellan där som cirka. Kan också finna en helt nøyaktig med kalkylator nokes. Och därmed så har jag med mig ja, jag kan finna kostnader for lån og tid som helst. Men det krever det at jeg må ha litt hjelp fra obligasjonsmarkedet. Jeg klarer ellers ikke å finne det. Så har jeg med meg også skatt. Pass på igjen at avdragsfri lån, så får dere den etterskatt KG-en, KG1-S. Bare pass på gange med 1-S. Også. For avdragslån, der dere må betale noe til slutt da, igjen, så bare pass på at dere tar ut det staten betaler for dere. Og da merker igjen, dere får lov å trekke fra rentene på skatten, og derfor så får dere den 1 minus S-en. Men med avdragene kan dere ikke trekke fra noen ting som helst. Derfor så er det kun i rentene du får trekke 1 minus S fra, og så tar dere internrenten. Så igjen så har vi satt opp dette her med et nytt selskap. Det gir 25 millioner i 15% avdragsfritt lån. Prisen på gjelden er satt opp til 116,5 inklusiv rente. 28% skatt. Pålyden er 100, som før. Ikke 1000, men 100. Da kan jeg finne PG etter skatt. Jeg vil jo betale 15% av de 100 som jeg betaler i renta. Så betaler staten 72% av det. 28%. Jeg sitter hjemme med 72. Unnskyld. Og så deler jeg på P. Står det?
Og markedsverdige obligasjonslån i Jæren kan du gjøre på samme måte. Ved å bruke KG, og så tar dere nedbevarende kontantstrøm, så tar dere, finner dere de 15% som du betaler, trekker ut skatten, og deler på KG 9,3%, og det da det som skal inn i balansen din på regnskapet. Markedsverdi VG. Om du da bruker G eller bond, det får være det samme. Gjelder. Jeg tror også med meg et avdragslån her av samme selskap. 5 millioner til 13%. Forfaller om 4 år til pari. Altså, pari 100. Det vil gjelde alltid. Markedsverdi 104 i dag. Det uten renta. 28%. Vi har 104 P. Nei. PG. Er lik, og så går vi over disse 4 årene med 13% rente på 100, det vil si 13, så får du staten betale 28%, du betaler 72, så 1 minus 0,28, og så får du 1 pluss KG etter skatt opphøyd i disse 4 årene. Pluss at du får utbetalt dette i etterkant 100, som er avdragslån. Sånn. Du må betale tilbake igjen pengene. Dette gir da tilnærmet lik 6,6% som internrente. Hvis du bruker lineær interpolasjon som jeg har gjort her, 6,6, det alternativt er å bruke den tilnærmingsformulen som jeg har gjort her. 13%, 1 minus 0,28, og så pluss 100 til 104, og så 4 år. Men det blir ganske unøyaktig. Så merker dere det, at det er bedre å bruke internrente, for da får dere det nøyaktig. Og internrenten klarer dere å beregne på en kalkulator. Andre typer fremmedkapital som ikke er notert, men hvor prisen på notert kapital med tilsvarende risiko er kjente, kan vi prise. Da kan vi vise det her. Men da må jeg ha en sammenligningsgrunnlag. Så her har vi igjen først sammenligningsgrunnlaget. 12 millioner tusen. Avdragsfritt obligasjonslån til 8%. Markedsverdipris er da 92. Nå må jeg finne renta, ikke sant? Eksklusiv renta. Og to, det andre, det er 6 millioner. Ikke notert. Og du betaler 14% kupongrente. Hva er verdien på den siste? Husk en veldig viktig forutsetning her. Samme risikoklasse. Det vil si at selskapet, det er på samme selskap, og det skal brukes til samme ting, ikke sant? Så det må antas i risikoklassen nå her. Så den forutsetningen må ligge der. Nå gjør vi først notert gjeld. Ja, den priser vi enkelt. 100, det visste vi. 8% rente. Markedsverdi 92. Står det. Hva får jeg da? Jo, jeg får 8,7% og en verdi på gjelda på 11 millioner. Så mange, 11.034.483. Ser dere det at den her er litt mindre enn de 12? Hvorfor det? Jo, du har en kupong på 8. Markedsrenten er 8,7, litt grann høyere. Derfor så han litt lavere i verdi. Hadde det vært motsatt, så ville han vært høyere enn den verdien. Så kommer det ikke notert gjeld. Hva gjør vi? Jo, vi bruker det 8,7. Og vi antar det er den implisitte markedsverdien, fordi det er i samme risikoklasse. Nå er det bare å sette inn der også. 8,7 under, 14% på 100, 160,92. Legg merke til at 14% er betydelig høyere enn 8,7. Derfor så er ikke han priset til 100 lenger. Han priset til 161 nesten. Og da ser dere også, i stedet for at han er priset da til 6 millioner, så er han nå priset til 9,6 millioner. Hvorfor er han så høy i verdi? Jo, du får så mye kupongrente. 14%. Selvfølgelig.
Så du söker ju alltid efter, visst jag kan klara att finna ett lån som ger mig en kupongränta långt utöver. Men då måste du huska på att visst du köper så är han jäkla dyr också. Du får ju han billig. Du måste köpa han. Så ingenting är gratis, folkens. Haha. Men vi har i alla fall priset något här. Så då förväntar jag också att både renskap, värdevurderingar, ja, vad som helst. Priser detta riktigt för ett vart sällskap här detta. För dockes hon. För nu har priset egenkapitalen för oss. Jag har priset främjekapitalen för oss. Ja, då har du två värderingar. Då har prisen på sällskapet gett. Merk dere følgende, som et siste moment. Har du flytende rente, så er alltid markedsverdien 100. Prøv. Selvfølgelig må det. For da er den renten du betaler 100 av 8, delt på 1,08. Det er akkurat sammen. Opp og ned er akkurat sammen. Derfor så vil alltid prisen være 100 da, for et lån som har flytende rente. Så merker dere at hvis dere tar opp et obligasjonslån, når renten er høy, hva skjer da med obligasjonslån når du ønsker å betale tilbake igjen hvis renten faller? Virker markedsrenten, la oss si 10% kupong, og så faller markedsrenten til 3%. Hva skjer da med markedslånet? Det blir spindyrt å betale tilbake for dere. Så forsiktig med obligasjonslån, akkurat i så henseende. Derfor så er det kanskje litt en god idé å ha flytende rente. Ikke? Husk på at dere tar på dere risiko ved å ha faste renter. Det har dere sett nå det siste, fordi personer som har kjøpt leiligheter for 2-3 år siden og låst renten på 3-4%. Hva skjer med det når renten er 2%? Ja, det blir dyrt for det. Ja, det er helt naturlig. Så, tenk gjennom det når dere skal låne penger eller skal låse penger. Det er samme som hvis dere går inn i en bank og sier at jeg har 1 million kroner. Og så sier jeg, jeg skal gi det til dere, og så låser det i ett år. Ja, da får jeg en litt høyere rente, fordi terminstrukturen er oppegående, ikke sant? Ett år. Men hva dersom renten da faktisk går over? Ja, du har låst den. Du klarer ikke å komme med det. Du har tatt på penger. Så, låsing generelt sett medfører risiko. Men det kan være gunstig, ja, for hvis du er investor og har en stigende terminkurve fremover tid. Du kan til og med låse pengene dine på 5 år, hvis du ikke gjør bruk for det, og få en betydelig høyere rente enn du har i dag. Men pass dere igjen, stiger da renten plutselig, så får ikke du kompensasjon for det. Så taper du penger. Ok, frem med kapital, oppsummert. Her er vel egentlig all den vi snakker om. Hva slags lån vi har. Jeg snakker ikke om hvilken type lån. Men du kan merke dere at hvis, i alle fall, hvis du bygger et hus, så blir det ofte slik at du får et byggelån først. Og så, når du først har fått bygd ferdig huset, så tar du på deg et lån for å finansiere hele huset. Da blir det et sånt pantsett, pantelån. Det vil si at det tar pant i huset. Så hvis ikke du klarer å betale det, ja, så blir du kastet ut. Og så selger banken hele huset. Sant? Pont! Det er vel noen sånne tilfeller. Men den som virkelig har kommet ut for det, det er ikke Ola Nordmann. Hvem er det som virkelig fikk oppleve det i 2008 og 2009?
Amerikanerne! Og hva gjorde det som allerede hadde veldig høye lån? De hadde også en spesiell klausul på at banken skulle få det. Hvis renta gikk opp. Så banken fikk det. Og de ga noen blaffen i å like alle husene. Så de forfalt jo totalt. Og verdiene gikk jo til det halve. Og alt ble jo, gikk jo i dass. Ja, det var en avsporing. Ikke sant? Men det kan skje her også. Så litt forsiktig. Flire. Det kan skje. Spesielt hvis det skjer en boble. Og husmarkedet faller til for eksempel 60% av det i dag. Hvor mange kan forsvare de låna de har? Hvor mye har du lånt? Du har lånt 80%. Og så faller det til 60. Du har jo mer lån enn det huset hvert mann. Kommer jo aldri i boks. Sånn. Hva gjør du da? Det samme kan altså skje her. Pass opp. Og der er vel noen som påstår at vi er i en boble. Men det skal ikke jeg ta nå i dag. Sånn. Forsiktig. Risiko. Ha, risiko. Sånn. Det er det det dreier seg om. Da må vi leve. Så det kanskje er litt lurt å ikke putte alt i et hus. Kanskje du skal ha noen midler til overs. Ja, ja. Det var bare mine betraktninger. Det er ikke nødvendigvis riktig. Jeg vil bare ha med meg et poeng til. For en bedrift. Det er to begreper som jeg tror er ekstremt viktige. Det er implicit. Og så også den som vi kan kalle den direkte kostnaden. Explicit. Den direkte kostnaden er enten husk på hva vi sa i begynnelsen på kurset. Vi ønsker at ledelsen skal utfylle disse kontraktsinngåelsene. Og det betyr at den kontrakten vi inngått, det er et lån. Og det vi betaler for den er renten. Fastkostnad. Men hva skjer? Vi kan godt ta et lite poeng til. Derfor jeg går videre. The implicit cost of debt. Hva er det? Det du ser ikke. Det er litt viktig at dere ser at tar dere på dere for eksempel for å ha gjeldsgrad. Hva betyr det? Ja, du får ikke konkurs sannsynligheten på dere. Når du får konkurs sannsynlighet, så oppstår noe som heter financial distress. Det betyr rett og slett at du får en høyere en kapitalkostnad. Den skulle ha gitt den gjeldssituasjonen du er i. Så det er to kostnader med fremmedkapital. Det er renten. Den andre er konkurssannsynligheten. På grunn av at du ikke klarer å betale gjelder de. Det kaller vi den implicite kostnaden vi gjelder. Da har vi tatt med oss begge to. For en bedrift, så må dere merke dere også at det her kan oppstå incitamentproblemer. For hvis du får for høy gjeldsgrad, hva skjer når ledelsen skal ta beslutninger på et nytt prosjekt? Det er som å tenke seg følgende at nå har jeg ikke mer egenkapital. Nå har jeg brukt opp egenkapitalen. Jeg har 90% gjeld. Hvis jeg satser på det prosjektet, så er jeg 90% at det går adunders dette her. Men det er 10% sjanse for jeg klarer det. Hvem bryr seg? De synes de styrer, synes dette er topp. Hvorfor? Pengene er jo vekk likevel. Bang. Hvem er det som taper det pengene? Banken.
implicit cost of capital. Med andre ord, det bankene som har tatt over å bli egenkapitalholdere på grunn av høy gjeldsgrad. Eierne altså bryter så lenge. Vi har jo tatt pengene likevel. La oss satse på noe uhyre risikofylt, og hvis det er vellykket, så tjener vi på det. Men med største sjans at dette går rett vest. Og da er det banken som lier, og ikke egenkapitalholderne. Så tar vi med oss også på egenkapital. Husk på hva preference shares er for noe. Det er ofte sånn prioriterte egenkapitalholdere. Dette er nesten som en rente som du betaler på gjeld. Men disse er lovd utbytte. Når det går dårlig, så vil en ordinær aksjekapital ikke få utbytte. Men ved preferansekapital så har de fått sagt følgende i en sånn egen klausul, så sier følgende at jeg har preferansekapital, jeg skal ha utbytte uansett. Det er verden din gjeld. Hvem som satt og eide preferansekapital i Aker? Røkke. Ikke noe negativt å handle om det, ikke noe helt om. Men han hadde det. Og dermed så fikk han utbytte uansett. Litt eksempel. 25 millioner, 4% preferanse shares in issue, each with a nominal value of 100, nominell verdi, pålydende verdi på 100. Det har da hatt en verdi på børs på 72. Og da skal du betale det tilbake igjen i løpet av 5 år. Her står det da hele kontantstrømmen. 72, 4, 4, 4, 4, 4, 104. Nå var det 28 med 4%. Internrenten er ca. 12,5%. Og kostnaden på preferansekapital her er da 12,55%. Og da kan vi rett og slett gå på en total markedsverdi, og så setter vi den opp til 18 millioner. Med andre ord, preferansekapital er tilsvarende et lån. Det kan ikke være. For vanligvis vil du anta at egenkapitalen får du lov til å la være å betale utbytte på. Her får ikke du det. Her må du betale det. Så, dette med convertible debt. Jeg bare nevner det så kort for dere, før vi går videre med fremmedkapital, og går videre inn i dette. Merk dere at den convertible debtet, den er mer slik at du får lov å snu den til egenkapital på et fremtidig tidspunkt. Så det er en slags opsjonskontrakt du har fått her. En rettighet. Så avhengig av hvilken valuta, hvilken kurs du har på aksjen på det tidspunktet du skal betale tilbake igjen, så skal du slippe å betale tilbake igjen. Du skal få aksjekapital for det. Og du som eier, du kan altså snu det slik. Så det er en opsjon. It's a call option, kjøpsopsjon. Så det er en merkelig måte å beregne det på, men vi skal komme litt tilbake igjen til hva slike muligheter på å konvertere gjelder til egenkapitalet, og hva verdi det har. Det er ganske stor verdi nemlig. Og det er noen som opererer med det. Ikke så veldig mange har sett i Norge. I utlandet så er det flere. I Norge har jeg sett lite av det. Så, da er vi ferdig med første del av finansieringen. Det vi snakker om neste uke. Husk på igjen måten å beregne dette her lån og sånne ting på. Du må ikke glemme det. Du må ta det med dere internt. Husk på at det er en del av kurset vi har hatt hele veien. Men ikke den prisingen. Men KE, dette faktoren her, som vi har gjort her på dividende, det er brukt her på gjeld. Så. I stedet for KE, så har jeg brukt PG. Akkurat sånn. Så dividende og rente,
Det er det samme. Men det blir en forskjellig. Det anvendes, dividenden anvendes på egenkapital, og renten anvendes på fremmedkapital. Ellers er det helt identisk. Og når jeg da også fikk lov å sammenligne med preference shares, så er faktisk preferanseaksjer det samme som et lån. Dette er litt spesielt. Convertible debt. Og jeg vil ikke dekke det så veldig grundig, men du må være klar over begrepet. For jeg kan konvertere det til hjelp til egenkapital på et senere tidspunkt. Kjøpsopsjon. Noen oppgaver som følger dette. Cost of capital. Priste. 1, 2, 3. Og hva er det man gjør? Bruke dividende. Og som dere ser, så vil disse oppgavene her falle under de oppgavene som ligger under oppgavesettene. Og derfor så vil jeg anbefale at dere løser det. Da tror ikke jeg vil si mer disse to timene her. Fått nok? Husk på egenkapital. Husk på gjeld. Behandling, står det. Spørsmål? Som sagt, jeg dekker neste gang, så er det gjeldsgrad. Og da er det gjeldsgraden. Husk på den implisitte kostnaden ved å ta på seg gjeld. Nå skal jeg svare på det. For jeg skal klare å faktisk vise til dere hva kostnader det påfører selskapet hvis du har for høy gjeldsgrad. Hvis du har for høy gjeldsgrad, så oppstår konkursen, sannsynligheten. Og da får du dårlige rentebetingelser i øvrige lån som du må ta på deg senere. Så ting henger sammen.